Hei. Ny teknologi endrer vanene våre, samfunnet rundt oss og energisystemet vårt. Dette gir muligheter. Vi i BKK skal med verdens beste energisystem i ryggen skape nye arbeidsplasser på Vestlandet. Alle snakker om det grønne skiftet. Jeg tror mulighetene her er nesten ubegrenset. Men vil du være med og fylle det med innhold? Jeg trenger en racer av en prosjektleder, så jeg litt digital og kjapp i hodet. Og så klarer å tenke stort, men forklare det enkelt. Er det deg?